to norske jenter I EM-finaler I Ungarn I dag. Først ut Sara Nordenstam som starter oppskriftsmessig her I bane 3. Hun ligger litt tilbake, men hun holder farten ganske jevnt når hun I bra slag. Og farten holder hun så absolutt. Inntil tredje vending hun helt I teten. Hun slåss I øyeblikket om gullet I dette mesterskapet. Og Nordenstam ser seg aldri tilbake. Hun tar gullet! Hun slår først inn! Det Sara som Europas beste 200-metersvømmer! Og det var til ære for Alexander Dale Oen. Det en helt fantastisk følelse. Det er vanskelig å sette ord på. Så I en finale så kan alt skje, og jeg visste at det var en åpen finale. Jeg bare håpet at jeg kunne få ut det jeg var god for I dag. Så det Ingvild Snilldal sin tur. Hun må finne seg å være favoritt etter beste semifinaletid I går, og Asker-svømmeren kommer godt I gang også I dag. For en åpning hun gjør her. Det helt nydelig. Utrolig. Nydelig svøm. Kjempefin rytme. Og den rytmen har hun helt inn. Hun litt foran Granström. Hun holder vel det hele veien inn. Kom igjen, Granström farlig. Hvem slår først inn? Ja, det var Ingvild! Snilldal og Nordenstam tar dermed Norges tredje og fjerde EM-gull I svømming noensinne. Norske flagger.